morgen! Håper dere har sovet godt i natt. Jeg har sovet godt, men jeg har sovet lite. Jeg sovna ikke før nærmere 5:30, tror jeg. Jeg var skikkelig kvalm i natt. Jeg vet ikke helt hva det var for noe. Men da får jeg ikke sove. For da ligger jeg bare og er livredd for å kaste opp, for jeg hater å kaste opp. Så ble lite søvn, så det blir tidlig kvelden i kveld, for å si det sånn. Men jeg skal nå gå ut, for bestefar har sikkert kommet, for det er 10 minutter til han skal hente meg, men han pleier å være tidlig ute. Så nå føler jeg virkelig at jeg er tilbake på jobb, for nå har jeg jobbfrisyren i gang her. Så det er rart hvor fort man kommer inn i det igjen. Altså, for ja, ikke det at nå har jeg ikke vært bortreist hele ferien, men det er litt sånn morsomt hvor fort man glemmer at man har hatt ferie. Så nå er det akkurat som jeg liksom ikke har hatt ferie, og at jeg bare har jobbet. Så it's all good. Men jeg hadde en fin dag på jobb i går, jeg. Det var veldig, veldig koselig å se Monica igjen. Så nå gleder jeg meg til å dra på jobb og se Monica enda en gang. Jeg hang opp en lampe på jobben i går. Jeg sleit så jævlig med den lampa, så det irriterte meg noe så grassalt. Så jeg var så glad når jeg endelig fikk hengt den opp. Og så lyser den ikke. Noe som vil si at mest sannsynligvis så har, når jeg har koblet ledning inn i sukkerbiten, så har den ledningen har ikke festet seg ordentlig, så han har antageligvis sklidt ut igjen. Noe som vil si at jeg må ta ned lampa og henge den på nytt. Nei, nei, nei! Men det er bare å gjøre det. Ja, hvor lenge jobber du i dag da? I dag jobber jeg til 8. Jøss. Nei, det er grei vakt, det. Ja, ja. Jobbet fra 12 til 8 i går også. Ja. Ja. Og hva skal jeg sagt? Hun, ja, og Guro er på ferie igjen nå. Ja. Hun dro på hyttetur i går kveld. Vi er nå inne i Afrika, kaller vi det, og skal se på dyr. Det er ikke så mye dyr her, men jeg digger den fjøslukten her. Her var det en. Ah, geit! Og så en megagris. Og igjen, jeg digger den lukten her. Det her er skikkelig barndom, folkens. Kaptein Sabeltan-båten. Woohoo! Jeg har aldri sett Kaptein Sabeltan live, for det tørde vi ikke. Men nå har jeg sett båten. Snudde den rumpa til vårs. Det er jo morsomt ut å bare henge sånn hele dagen, og så bare smil pent til kamerastrutsen. Strut your stuff, som man sier. Nå filmer jeg bare en sak.
Herregud, så søte da. Det er tid for kveldsmat slash nattmat, og det har lagd veldig gode marinerte kyllingvinger, heter det. Og så har vi en veldig god hjemmelagd blåmuggost-dipp. Jeg kommenterer det nå før noen blir bekymret, men hvis det ser ut som jeg har grått, så ja, jeg har grått, men det er bare fordi jeg har blitt sittende nå den siste 1,5 timen og ser på sånne ikke sørgelige, men blant annet videoer der liksom barn spør, eller ikke barn da, men ungdommer spør stefedrene sine om å adoptere dem ved å gi dem liksom adopsjonspapiren i gave. Herregud, tårer og snør bare renner og renner og renner. Jeg kan ikke se på sånt, og så blir jeg sittende og ser på sånn bare om igjen og om igjen og om igjen, for jeg synes det er så koselig å se på, men jeg gråter litt da. Så det er derfor jeg ser sånn ut. Jeg tror liksom jeg har klart å samle meg i hvert fall litt grann. Men nei, jeg elsker å se på sånne videoer på YouTube. Jeg kan bli sittende i flere timer. Jeg har klart å styre unna sånn surprise homecoming av liksom militærfolk, for da kommer jeg til å bli sittende opp i hele natt. Så det har jeg klart å bare fint styre unna, men det er mye annet å gråte da. Da sier jeg natta. Jeg skal opp tidlig i morgen. Jeg kommer til å være på jobb litt tidligere, for da får jeg sitte på med Robin, noe som er snilt som alltid. Tusen takk for at dere så på i dag. Jeg vet det har blitt veldig mye girepark og guro, men det er jo bare spennende, for jeg gleder meg til å se på klippet, for det har jeg ikke fått gjort enda. Men sånn skjer når jeg jobber 8 timer, for da er det ikke så veldig mye å filme for meg. Men vi ses i morgen, og så får dere ha en flott dag. Natta!